I artikkelen din så trekker du fram forskning fra Benjamin Bloom publisert i 1984, og der det tre forskjellige undervisningsopplegg som skissert. Det ene undervisningsopplegget, der det frontalundervisning med en god del prøver underveis brukt summativt. I det andre undervisningsopplegget, der det også frontalundervisning, altså tradisjonell klasseromsundervisning, men der bruker man mye mer grupper og utfyllende formativ vurdering, altså fremovermeldinger. I den siste gruppen så det sånn at det var lagt opp til 1-til-1 undervisning med stor vekt på formativ vurdering. Og det som står i artikkelen din da, det jo at det den som har 1-til-1 som desidert lærer mest. Dessverre så tillater vi veldig ofte ikke de økonomiske rammene oss å gjøre det. Men så det veldig betraktelig dette her med at den gruppen som får formativ vurdering gjør det mye bedre enn de som får bare summativ vurdering. Kan du si noe om hvor viktig dette her formativ vurdering kan du da enten få av lærer eller av medstudenter i grupper? Hvor viktig dette her med grupper kontra den individuelle enkeltstudenten ved bruk av studentresponssystemer? Ved bruk av studentresponssystemer så tror jeg at det har en betydelig effekt, og det også flere studier som har vist. Grunnen til det at når elever eller studenter besvarer alene individuelt, så gjør de det ganske kjapt, uten nødvendigvis å tenke seg så mye om. Det som vært prinsippene i forhold til det å bruke grupper på det, det gjerne at studentene først får anledning til å besvare individuelt, og at de så må gå i grupper og begrunne svarene sine for de andre gruppemedlemmene. Og så sender de inn en gruppebesvarelse, eller så besvarer de på nytt individuelt. Og det en ser når de besvarer på nytt individuelt, så øker antall riktige svar. Og det rett og slett for det at da, når man blir nødt til å begrunne svarene sine, så blir man nødt til å verbalisere, forklare, ikke bare for de andre deltakerne i gruppen, men også for seg selv. Og da blir det tydeligere for en om det noen logiske brister i det en har tenkt, eller om man kan forsvare det svaret som en opprinnelig ga. I artikkelen så kaller du dette for self-explanation, gjør du ikke det? Jo, dette i grupper. Så blir det en verbal interaksjon mellom gruppemedlemmene. Når en sitter på egen hånd før man går i gruppen og tenker gjennom hvordan skal jeg begrunne dette, så kaller vi det for self-explanation. Mm. Det viktig at den self-explanation skjer høyt, eller holder at man kan tenke gjennom det? Ja, man trenger ikke snakke høyt. Det trenger man ikke. Men det klart at når en skal forklarer det for noen andre, så blir det enda tydeligere om det noen problemer med den begrunnelsen man har. Når man forklarer det for seg selv, gjennomgår en begrunnelse, så det ofte slik at man gjør det ikke tilstrekkelig utførlig. Fordi man føler seg trygg på svaret, liksom, og ser ikke behovet for å begrunne det ytterligere, fordi man synes det helt opplagt. Men med en gang du skal begynne å forklare for noen andre, så det ikke så opplagt, alltid. Jeg lurer på, kan vi si at vi får mer studentaktiv læring ved bruk av SRS i forhold til tradisjonell undervisning? Ja, det kommer jo an på hva du legger i tradisjonell undervisning, men hvis vi tenker også at det undervisning der læreren først og fremst fører ordet gjennom en undervisningsøkt, så vil jeg si at bruk av studentresponssystemer, det øker studentenes mulighet til å både bruke kunnskapen sin, og å få avklart om de har forstått ting på en god måte.
det er absolutt et godt element for å øke tilnærme oss det som vi snakket om tidligere i forhold til studiene til Benjamin Bloom, og tilnærme oss det som styrker en-til-en-undervisningen, nemlig interaksjon. Grupper versus den individuelle, altså i en vanlig setting, for eksempel i Kahoot, så er det sånn at jo raskere du trykker, jo mer poeng får du, og det styrker ikke akkurat refleksjon. Det finnes et nytt verktøy nå som heter Teams i Kahoot, der man kan dele inn studentene i grupper, og de får en betenkningstid før poengtiden begynner. Tror du det er en riktig vei å gå i forhold til både grupper og få litt betenkningstid før man svarer? Ja, absolutt. Jeg tror det er viktig at dette brukes som et verktøy for å tenke over ting, for å reflektere over ting. Har jeg forstått dette? Hvordan forstår andre det? At det ikke bare brukes som en sånn der kjapp hjertekonkurranse i forhold til flervalgsoppgaver, som det lett kan bli hvis du har en veldig kort tidsbegrensning i forhold til dette. Det skal ikke være en hjertekonkurranse, det skal være en mulighet til å bruke kunnskapen til å sjekke ut sin egen forståelse av det en har lært, og ikke en sånn rask respons på intuisjon omtrent. Kan det være fornuftig å kjøre først en økt med spørsmål i begynnelsen av en undervisningsaktivitet, og så stille de samme spørsmålene en gang til i slutten av den aktiviteten? Ja, det tror jeg kan ha noe for seg noen ganger. For det første, når du stiller spørsmål i begynnelsen av en undervisningsaktivitet, så øker du elevenes oppmerksomhet mot det som skal komme. Da er det blitt åpenbart for de, hva er det jeg kan, hva er det jeg ikke kan, hva er det jeg trenger å lære mer om. Hvis du ikke har stilt noen sånne spørsmål på forhånd, så har ikke elevene like konkrete forventninger heller i forhold til hva de skal lære noe mer om, eller hva de trenger å lære noe mer om. Så det å stille spørsmål før de har hatt noen form for gjennomgang av stoffet, det kan være ganske fornuftig. Og så er det momentet med å stille samme spørsmål på slutten av økten. Ja, det tror jeg også kan ha noe for seg, for da får studentene eller elevene anledning til å se om hva de har lært i løpet av denne økten. Har de endret mening om noe? Har de fått en bedre forståelse for noe? De får rett og slett en mulighet til å sjekke hva de selv har lært i løpet av denne økten. Og eventuelt hva de ikke har lært, og hva de trenger å jobbe mer med. Når vi er ferdig med en quiz, så sitter vi jo med en del resultater. Hvordan tenker du læreren skal, altså man har jo ofte en vinner i programmet, men man har mulighet til å få ut svarene til enkeltstudenter. Bør læreren bare gå gjennom hva som har vært feil, eller hva tenker du om hvordan læreren bør gå gjennom svarene i etterkant? Jeg tenker at læreren bør gå gjennom alle mulige svaralternativer som har vært listet opp. Noen lærere, de vil ha en tendens til bare å bekrefte at noe er riktig, og så gå videre, eventuelt bekrefte at noe er riktig og forklare hvorfor det er riktig, og så går de videre. Men hvis en har for eksempel 4 svaralternativer, så bør en gå gjennom alle og også forklare hvorfor de andre ikke er riktig. For ellers kan elevene bli sittende igjen og lure på hvorfor var ikke dette riktig. Og hvis de ikke får en forklaring på det, så øker sjansene for at de vil gi det samme feile svar på et senere tidspunkt, at de ikke får revidert sin forståelse av det de ble spurt om. Så derfor er det viktig at læreren går gjennom alle svaralternativene som var tilgjengelige for elevene.
Og med det, for å klargjøre, så mener du en slags etterbehandling etter man har kåret vinner og så videre i quizzen, ikke sant? Ja. Når man er ferdig, så er det ofte mange som ikke får med seg at veldig mange av disse programmene har veldig god statistikk. Og du kan ofte trykke på en knapp og så laste ned et Excel-ark med absolutt alle svarene som er gjennomført i denne quizzen. Kan man bruke dette til noe? Ja, det er klart man kan bruke det til noe. Så fremt læreren det er mulig for læreren å identifisere hvem som har svart hva, så er dette veldig verdifull informasjon i forhold til oppfølging av elever eller studenter, både individuelt og i grupper. For det innebærer at noen vil trenge en type gjennomgang av stoffet, mens andre kanskje ikke trenger samme type gjennomgang, fordi de allerede har forståelsen for det. Så det gir en mye bedre mulighet for individualisering i undervisningen, dersom man kan identifisere hvem som svarer hva. Så det er absolutt verdifull informasjon. Og i tillegg så vil denne statistikken her, over, når man ser det over litt tid, så vil den også gi et godt bilde av hva er det elevene generelt har mest problemer med. Og det er ikke sikkert at det er akkurat det samme som man ellers har et generelt inntrykk av at de har problemer med. Her får man mer presis informasjon i forhold til det. Og da kan man prioritere hva man bruker mest tid på i undervisningen i forhold til hva det ser ut til at de har mest problemer med. Så det å ha den type statistikk, det gir verdifull informasjon både i forhold til individualisering av undervisning og i forhold til hvilke tema man mer generelt bør prioritere tidsmessig. Da sier jeg tusen takk, Helge, for intervjuet, og så oppfordrer jeg alle sammen til å gå inn og lese artikkelen, klikker i forelesningen, bidrar dette til læring eller bare morsomt, og du startet jo i stad. Svaret er under gitte forutsetninger, så fremmer dette læring. Ja, takk for meg, det var hyggelig å være med.